Men jag må fortelle en liten historie til dere. Jeg pratet her tidligere i kveld om at når man har tatt skolegang, ikke sant, jeg ikke er så veldig flink i norsk, så er det jo enda verre med, når det kommer sånn fremmedord. Fremmedord, det blir jo akkurat sånn kresk. Og det var en kamerat av meg, han ble syk. Forferdelig vondt i magen fikk han. Og han måtte gå til legen, og dere vet, legen hadde gått på skole i Oslo i et par uker. Han kunne mange fremmedord, han. Og han kom opp til han der legen, og legen han undersøkte han alle veier opp og ned der. Og så sier han til slutt til han at, ja, san, du skal få noen stikkpiller av meg, og de skal du ta i rektum. Akkurat, sa han. Så gikk han hjem til kona sin, sa han, du mor, sa han, har vi rektum hjemme? Nei, sa hun ikke, det hun visste. Så gikk han over til naboen og banket på, og så sa han, du kamerat, sa han, du skulle ikke ha et rektum å låne meg. Jo, sier han, jeg har, men du får ikke låne, for jeg fikk ikke låne bærplukken din i fjor. Så det er jo klart, han ble jo rimelig fortvilt. Han lugget hjem der og satte seg med kjøkkenbenken der og så på de der store stikkpillene. Klødde seg kanskje litt i høy også. Til slutt så gikk han og hentet seg en stor glass vann, og så svelte han ned de der stikkpillene. 10 dager etterpå så skulle han tilbake til kontroll til det samme legen. Ja, sa han legen, ja, disse stikkpillene, sa han. De der, sa han, det hadde nå vært akkurat samme nøtter om å putte dem opp i ræva, sa han.